Navnet mitt er Øystein Lappegard. Jeg er kommuneoverlege i Ål i Hallingdal, og nå er vi faktisk hjemme hos meg med utsikt mot Ål sentrum og Hallingdal sykestue. Og det er jo det som er kanskje er drivkraften i mye av arbeidet mitt. Dette er å skape et lokalmiljø, være med å bygge samfunnet vi bor i, og også da helsetjenestene i dalen, og gjøre deg likeverdige med helsetjenestene sentralt. Jeg tror som mennesketype så er jeg veldig opptatt av å skape. Jeg har en kreativitet som jeg ønsker å få brukt. Jeg er opptatt av estetikk, jeg er opptatt av at folk skal ha det fint rundt seg. Jeg har for eksempel hatt en lidenskap rundt dette her med å tegne mitt eget hus, tegne min egen hytte. Og det å skape noe som har betydning for folk utover akkurat det trange sykdomsbegrepet og helsebegrepet. Det er så mye mer som betyr noe for folk enn akkurat det. Vi har jo nettopp nå bygd ut Hallingdal sykestue og Ål helsesenter. Hallingdal sykestue har fått mange nye tilbud, en CT som er ganske spesielt i Distrikts-Norge. Og vi har fått en avdeling som vi nå har bygd ut med 10 desentraliserte spesialisthelsetjenestesenger og 10 senger som gir interkommunale tjenester til kommunene i Hallingdal. CT-tilbudet som da vi fikk her for 3/4 år siden, det er jo spesielt i Helse-Norge at en har CT i distriktet på den måten en nå har fått i Hallingdal. Da er vi på CT-labben på Hallingdal sykestue, og utgangspunktet var jo da behandling for hjerneslag. Men det har jo vist seg at den maskinen her kan brukes til veldig mye mer. Så nå er en allerede oppe i 500 elektive undersøkelser i løpet av de 7 månedene en har hatt apparatet. Og i forhold til 2017 så er det planlagt 1000 undersøkelser. Og veldig mange av de undersøkelsene er med kontrast. Da er det radiografer her som utfører undersøkelsen, mens den blir tolka og vurdert fortløpende nede på Ringerike sykehus. I denne prosessen de siste årene, som har vært en lang prosess med planlegging og nybygging, så har en av mine oppgaver vært å ivareta det vi på nynorsk kaller homelike. Dette er perspektivet at pasientene skal føle at det er nærmere sitt lokalmiljø enn det de opplever å være på et sykehus som ofte blir oppfattet sterilt og fremmed og langt vekke. Det å legge inn homelike perspektiv i bygginga med litt farger, litt bruk av tømmervegger, altså ting som gjør at pasientene kan føle at ja, her er de hjemme i sitt eget miljø. Da står vi i skisenteret her i Ål, og det er jo like før den store påskeuka med veldig mye folk i Hallingdal. Det er den uka som belastningen på helseberedskapen er størst. Og da kan vi være trygge for at vi har faktisk et helsetilbud som kan ta hånd om de utfordringene som det store innrykket gir. Det er ikke tvil om at det er mange som driver med risikoatferd, også i slike bakker som her. Og det er nødvendig å ha både røntgen og CT og behandling lokalt for å kunne slippe å frakte alle disse pasientene til sykehus.